Ungfritid.no gir deg oversikt over fritidsaktiviteter i hele Norge. Her kan organisasjoner, lag og foreninger enkelt vise frem sine aktiviteter. Hva med korps, håndball, kunstklubb eller kanskje en turgruppe? Målet med å samle tilbudene på ett sted er å gjøre disse spennende mulighetene tilgjengelige for alle som ønsker å delta. Du kan søke til fritidsaktiviteter ut ifra hvor du bor, eller hva du er interessert i. Organisasjoner, lag og foreninger kan enkelt og helt gratis registrere sine tilbud. Dersom informasjonen om en aktivitet er oversiktlig og tydelig, er det flere som føler seg trygge på å prøve. Ungfritid.no er det beste av to verdener. Det kobler nærmiljøet sammen, men gir også full oversikt over alt fra kodeklubber til kormiljøer over hele landet. Kanskje nabokommunen tilbyr noe som har vært en ekstra busstur? Det er dessuten helt gratis å bruke ungfritid.no, både for enkeltpersoner og organisasjoner. Det er en løsning utviklet av de frivillige organisasjonene i Norge. Vi tror på tilgjengelighet for alle, og heier på flere unge inn i organisert aktivitet.